Jeg begynner der hvor Lars-Henrik begynte med denne her «Et hav av muligheter» fra 2012. Og det er så lenge siden den kom ut at da var ikke mitt vindkraftspolitiske jeg født engang. Da gikk jeg på universitetet. Og noen ting har endret seg siden 2012. Blant annet så man jo for seg da i dette frisk bris-scenariet et sånn jevn strøm av offshore vindprosjekter i Norge med vi skulle nå 700 megawatt innen 2020. Jeg ser liksom ikke for meg at noen skal bygge 697 megawatt de neste tre årene. Til nå jo markedet i Norge på 2,3 megawatt totalt. Hadde både Havsul 1 og Siragrunnen gått igjennom, alt jeg på å si, så kunne vi faktisk hatt et marked i Norge på 550 megawatt, så vi var ikke så langt unna i 2012 som det kanskje høres ut, selv om vi endte opp på et helt annet sted. Det vi ikke har fått er altså en pipeline av prosjekter, men det vi har fått er en pipeline av prosjekter i Nordsjøen som er enda større og enda mer voldsomt enn det man så for seg i 2012. Og med det så har man også fått inn flere aktører enn man så for seg, og man har fått inn vanvittig mye mer penger, og man har samtidig fått en helt vill kostnadsutvikling på havvind. Og det gjør at vi nå står i en bedre posisjon til å kjøpe oss inn i det markedet, for vi har ikke måttet være med på den kostnaden det har vært å investere statssubsidier, dytte statssubsidier inn i et marked for å tvinge ned de kostnadene. Vi kan kjøpe oss inn nå, og det er ingen som kommer til å nekte oss å gjøre det. Når det gjelder stortingsprosessen, så tenkte jeg skulle ha hovedfokus på den. Og denne kurven med hvor ofte offshore vind og havvind blir nevnt på Stortinget, det er vel halvparten deg der i omtrent som nevner det. Men jeg tenkte jeg skulle se litt på hva de faktisk har sagt. Og da går vi til disse to stortingsvedtakene som folk kanskje vet om, men som overraskende, at folk liksom ikke er helt sikre på, men det er kanskje ikke så overraskende, for de kom opp på hverandre. Og det begynte med at Rasmus Hansson i et representantforslag, som etter hvert ble til innstilling 70S, ba regjeringen i energimeldingen legge frem en strategi som bidrar til demonstrasjonsprosjekter for flytende havvind og andre former for fornybar teknologi, og se på mulighetene for norsk leverandørindustris utvikling innenfor fornybar energiproduksjon. Og det er jo for så vidt flott, og det er jo ganske overraskende at det vedtaket smatt igjennom. Men så fikk vi en energimelding som ikke nevnte havvind, annet enn å si at det er alt for dyrt å bygge havvind i Norge. Og det finnes områder som egner seg kanskje bedre enn andre, de samme områdene som vi pekte på i 2012, og lot det bli med det. Og så får man en henstilling fra energi- og miljøkomiteen som behandler energimeldingen, og de sier at dette holder ikke. Prøv igjen. Og da får man vedtak 869, som er flertallsvedtak for energi- og miljøkomiteen. Og der står det at Stortinget ber regjeringen senest i 2017 sørge for en støtteordning til realisering av demonstrasjonsprosjekt for flytende havvind og andre former for havbasert fornybar energi. Så man beholder veldig mye av den formuleringen som var i det første stortingsvedtaket, som ikke ble fulgt opp i energimeldingen. Men man endrer støtteordning, eller strategi til støtteordning. Og i utgangspunktet så var jeg litt skeptisk til det, for da liksom filte man ned på innholdet i stortingsvedtaket, men jeg tror egentlig ikke at det er så farlig. Gjør det enkelt. Flytt prosessen ut av Stortinget og delegere ansvaret. Sannsynligvis er det også positivt at man går bort fra denne kvalifiseringen om at man skal se på norsk leverandørindustris utviklingsmuligheter innenfor havbasert fornybar energi, for det er helt åpenbart at det er det. Det er ikke noe vits å sette ned en kommisjon for å finne ut at vi har store gode forutsetninger for å bidra i et europeisk havvindmarked. Og så fikk vi det som gjør hele saken enda mer forvirrende, og det er budsjettavtalen. Budsjettkammeratene tvinger gjennom at i 2018, altså senest for budsjettet 2018, så skal regjeringen presentere en strategi for kommersiell utvikling av flytende vindmøller som kan bidra til lønnsom elektrifisering av norsk sokkel. Og det er for så vidt veldig bra. Hvis nå ikke regjeringen ser på det slik at stortingsvedtaket som sier at de skal gjøre noe i 2017 nå ikke gjelder lenger, og det er 2018 og budsjettet for 2018 som gjelder. Og når det i tillegg står budsjettet for 2018, så vet man at da kan man sette opp et budsjett i 2018 som finansierer et eller annet tiltak som kanskje får virkning i 2021 eller 2022. Men
Problemet jo at det skjer store ting i markedet nå. Markedet i Europa i ferd med å sementeres. Man får noen kjempestore aktører som man setter i gang noen systemer da, som setter seg. Og jeg tror at hvis man skal gjøre noe, så er det nå man gjør det. Samtidig så har jeg lite tro på at Stortinget skal drive og finpusse på alle disse tingene. Vi må få delegert ansvaret for å sette i gang en norsk demonstrator. Og det skal ikke skje i Stortinget, det må skje i departementet, hos de som kjenner reglene for statsstøtte, og som vet hvordan dette her kan gjøres, og som har holdt på med det i årevis. Så jeg tror at man må gjøre det klart fra Stortingets side at regjeringen nå har et 3/4 år på seg til å agere på det stortingsvedtaket som faktisk ligger der om at det skal skje noe i 2017. Og så er spørsmålet hvordan det skal gjøres når det dyttes ut av Stortinget og fra regjeringsapparatet. Jeg ikke noen ekspert på Enova, men når jeg leser Enova-avtalen, hvor det står under punkt 6, rammer for virkemidlene, at Enova skal rette innsatsen mot de siste fasene i innovasjonskjeden. Det omfatter altså løsninger der den viktigste forskningsaktiviteten er avsluttet, slik at de teknologiene som mottar støtte er modne for å utprøves i større skala. Og det er da vitterlig det vi snakker om her. Vi snakker om et norsk demonstrasjonsprosjekt for teknologi som er ute av laboratoriet, som er ferdig utviklet i laboratoriet, eller som har stått og virket i Nordsjøen i årevis i olje- og gassektoren, men som ikke kjøpes av internasjonale havvindaktører, ei heller i Europa. Fordi, som Jon sier, de kjøper ikke uprøvde løsninger i så kapitalintensive prosjekter med så små marginer. Milliardprosjekter med tynne marginer, da kjøper du ikke noe nytt og uprøvd, selv om det har stått og pumpet i en annen bransje, altså, og vært i samme hav. Det er ikke bare noe teoretisk, det vet vi, for vi snakker med selskapene, det gjør Jon og det gjør jeg, så vi vet at dette er tilfellet. Men det er et enkelt tema å dra i gang mye skriverier om. Jeg prøvde å finne på et nytt uttrykk som at Stortinget kan sette krav bak kravet. Og med det mener jeg at hvis noen nevner havvind, så er det lett å få en overskrift på det. Så hvis regjeringen prøver å lure seg unna, så må vi jobbe sammen, vi som er interessert i at dette skal skje, altså en norsk demonstrator, for å sørge for at det alltid er oppmerksomhet rundt temaet. Og så er jo et annet spørsmål som må klareres. Hvordan forholder man seg til oljeskattemodellen? Når denne budsjettavtalen sier at man skal koble flytende vind på oljeinstallasjoner, så er jo spørsmålet om hvordan man da juridisk forholder seg til oljeskattemodellen. Og det har tidligere vært antydet at i dette Havsul 1-prosjektet, som er den eneste konsesjonen som per nå finnes for offshore vind i Norge, så kan man koble vindkraftprosjektet da rett på, eller du på den Nyhamna det heter, som er en gassforedlingsinstallasjon kysten rett innenfor, og på den måten så blir vindparken en del av oljeinstallasjonen, og da blir det helt andre skatteregler som gjelder enn for vanlig offshore vind. Sånne ting må klareres, og det kan man ikke sitte og diskutere, det må rett og slett bare stadfestes om man kan agere på den måten eller ikke. På den måten så kan man jo for så vidt også oppfylle både stortingsvedtaket og budsjettavtalen ved å koble det sammen med olje og gass. Og så er det et siste aspekt, og det er EU. Det er i Europa det skjer, og europeerne tenker helt annerledes på fornybar elektrisitet enn det vi gjør. Litt parallelt så ser vi det på vindkraft på land i Norge. Selv med dårlige strømpriser og sertifikatpriser omtrent på null, så er det altså et kjør av tyskere og sveitsere som kommer til oss og spør hvor de kan sende pengene sine. Og det har litt med måten deres pengefond er satt sammen på, at de har krav på seg til å investere i fornybar energi, men det er også fordi at EU, eller når man sitter i EU, så ser man litt annerledes på det. Man ser på Europa som et helt system. Og i det systemet så skal det også inn en haug med havvind, og derfor har man også vært villig til å investere enorme penger i tidlige prosjekter. Og i den forbindelse så har Europakommisjonen laget en strategi for europeisk lederskap i havvind på verdensbasis. Og poenget er at nå har man investert så mye penger i å
dra I gang prosjektene, at nå skal man få nytte av dette her I form av eksport til resten av verden, altså til USA og Kina. Hvordan går det med tiden? Et minutt, ja. Og det to elementer I denne strategien. Jeg bare skal underbygge det Jon sier, det så fint når vi samarbeider. Det ene, første punktet I strategien til Europakommisjonen for europeisk lederskap I havvind, kostnadsreduksjon gjennom oppbygging av en effektiv verdikjede og reduserte installasjons- og servicekostnader. Det andre punktet utvikling av teknologi for offshore vind på dypt vann. Og dette jo de to områdene hvor man snakker om at Norge har fortrinn. Så vi kan kjøpe oss inn I den europeiske strategien for havvind nå, og da trenger vi en demonstrator, for ellers så kjøpes ikke ny og uprøvd teknologi. Og det en billig og enkel måte å bygge en norsk eksportindustri på. Tusen takk skal du ha, Daniel Willock. Der kan ikke gi applaus for jeg stilte han et spørsmål. Det som jeg oppfatter når du snakker nå, det jo at du redd for at politisk sendrektighet egentlig skal frata oss en del muligheter her. Ja, altså ikke sendrektighet, altså snakkes så mye om det, og all ære til Terje Breivik og andre på Stortinget som igjen trekker dette her opp, og det, man får jo vedtak på det, men problemet at det ikke skjer noe. Så jeg tror ikke vi skal snakke om sendrektighet, jeg tror heller vi bare må anerkjenne det at vi må delegere ansvaret for å få det til, og at det egentlig ikke så fryktelig komplisert. Men vi må være enige om at vi vil ha en demonstrator, og det jeg ikke helt sikker på om Stortinget og regjeringen helt enige om. Da kommer det jo et valg også innimellom her, og det hender jo også at det forsinker litt, men jo flere som dytter opp under dette her, jo bedre kan det gå. Hold oppmerksomheten på problemstillingen. Takk skal du ha.